welcome to Austrått Fort in Trøndelag, Norway. We are standing outside this massive gun from a battleship Gneisenau. And today we're gonna have a look around and wish you a wonderful trip. Enjoy! Før vi går inn, så kan jeg si litt om hvordan fortet er bygd. Fordi først og fremst uansett da, ser at det begynner å ligge litt mer på en kanon. Dette rommet heter for granatkammeret, fordi det var her man oppbevarte slike granater innpå. Så dere det, i den første tunnelen vi gikk inn i, så var det noen skinner på gulvet. Det var jo for å frakte slike granater. Og det var egentlig noe du brukte når du sikta. Fordi siktinga er jo selvsagt veldig avansert. Den avstandsmåleren vi så, den kunne måle posisjon til det målet du skal skjøte på. Men det er også veldig mye annet som påvirker prosjektilbevegelser. For eksempel vindstyrke, temperatur, ganske er jo der nettopp for å